Nå skal jeg lage en helt ny kjole med utgangspunkt I en t-skjorte og litt forskjellig type stoff. Så det jeg starter med, det en, denne sorte t-skjorten som jeg har hatt en stund. Brukt den en del bare som en enkel t-skjorte I et litt sånt kjolestoff. Men nå har jeg veldig lyst til å gjøre den om til en liten sort kjole som man kan bruke for eksempel på et julebord. Og det jeg da har lyst til å gjøre, det å dele kjolen I to, og så putte inn et nytt stykke stoff på midten, sånn at kjolen blir lengre, og at den får et litt sånn gjennomsiktig parti på midten. Og da trenger jeg jo et stoff til å putte på midten, og da har jeg funnet et veldig kult blondestoff på Grønland, som har litt sånn runde og fine blomster på seg. Men det stoffet litt for gjennomsiktig, og det ikke så mye hold I det, siden dette stoffet skal holde kjolen på plass. Så har jeg også da kjøpt en gjennomsiktig sort silkeorganza, som skal ligge sammen med dette her stoffet, I midten på da den t-skjorten jeg har fra før. Så det første jeg da skal gjøre, det å lage en skisse, slik at jeg vet akkurat hva det jeg lager.